Lean backward, lean backward. Welcome to Flat Earth. My name is Rick and I'm your rafting instructor today. So please follow me in the shop, then you get the gear. Det vanskeligste jeg tror blir for meg, jeg vet ikke, kanskje rafting? For det kan jo være farlig. Sånn som jeg er menneskelig bygd, så tenker jeg alltid sånn at der, ta det negative, ta den der firkantede klossen, press den inn i sirkelen, og få noe positivt ut av det. Der har du meg. You need something under the wetsuit. Okay. Okay. We need to have it on, the underwear. Yeah. I want a very tight one. My size is medium. Size medium. Better than L. Sure. You feel more comfortable and a little bit too large. I don't. And you don't. You look at? I look. Jeg dritskjønner, så jeg... Du må vente til... Ja, nå går jeg med. Ja. Det er ikke noe annet. Nei. For the ladies. Kyr og Kristian er et utrolig godt par. De er veldig morsomme. Veldig morsomme. Ja, åpne. Åpne. Og et deilig par å være rundt, synes jeg. Ja, ikke... veldig positiv energi. The first and most important thing is to know how to sit in a raft. You can test how good the seat is by leaning back, dipping your head into the water. Rafting instructor Rick fra Tyskland. Han var kul. Han var veldig nøye på sikkerheten, på hvordan ting skulle gjøres for å få en best opplevelse, for å minimalisere muligheten for skader. You can also use your body a little bit. Do people follow? Sometimes. Jeg er nok en ledertype i visse situasjoner. Jeg er kjent for å være et løsningsorientert menneske. Jeg løser flokene der andre møter veggen. Det er meg. All about common sense and respecting the nature. Okay, ja, men jeg er... If you don't do that, you shouldn't be rafting at all. Jeg føler meg såpass trygg på meg selv. Jeg vet at jeg kan veilede andre. Jeg har vært kaptein på lag før, så... You want to be the captain? Okay. Altså, instruktøren ba Louise å være kaptein, så er det for at hun, det er kanskje lettere å styre enn å sitte og padle i tunge strøk. Fordi at han visste allerede at jeg hadde massiv styrke i overkroppen. Så det er kanskje litt derfor, jeg vet ikke. Terje var jo veldig opptatt av at vi skulle snakke sammen 10 minutter på forhånd, og på en måte få en kommunikasjon, og ja. Men vi fikk ikke sjanse til det, vi ble jo bare kastet ut i det. Og da var det meg som var kaptein. Ja, jeg gjorde det. Ikke krangling, men vi var litt uenige om hvem som var kaptein da, selv om jeg satt bak oss. Man klarer jo ikke helt å kanskje samarbeide 100% på første turen. Det er jo en treningssak. Take me down, oh, let me know. Veldig sånn sporty, egentlig. And for you, don't try to push him with your arms, but when you have him, lean backward. Keep use your arms straight and lean backward. Kyrre skulle dra Kristian opp etter redningsvesten i vannet. Så da skulle han liksom fremover, og så skulle han lene seg bakover og dra Kristian med hele kroppsvekten sin inn til båten. Og det var jo også mer overveldende enn selve raftingen. Lean backward, lean backward!
Smile to the camera, boys! Up and I am here to show that it all can go. Deilig, Det er lenge siden jeg har følt meg så avslappet som jeg gjør her i Eidfjord. Jeg kan sånn puste ut. Bare slappe av. Ta livet litt med ro. The clouds are blowing slowly in the wind. I can see you.